De kom jeg over ved å søke litt rundt på byggefirmaer i Moss og finne noen som hadde bra rykte og så ut til å gjøre bra jobb. De har gjort mye jobber rundt her også, som vi har sett. De er veldig nøyaktige og de har vært veldig effektive. De jobber hele tiden. De har byttet taket og vinduene, kledning, etterisolert, alt utvendig rett og slett. Man går litt og snakker med dem i lunsjen og rundt omkring, særlig når de holder på inne. De er hyggelige folk, de. Enkle å snakke med og bli og budder opp etter seg. Det fungerer veldig bra.